hele skipet. Lite Louise Mader. Menneske. Vet lite. Hva er det det betyr, Allan? Dette her er et kart. Hva er det vi leter efter her, egentlig? Sannsynligvis er det et skattekart. Pappa, det er ikke meningen at noen skal igjennom her, altså. Det går bra. Det var ikke noen grense her for 1000 år siden, vet du. Ragnarok. Tror du på eventyr? Dette er ikke noe skattkammer. Nei, det er et gravkammer. Dette er din skyld. Jeg vil bare finne ut av det, ikke sant?